Skal vi se på test nummer 4. Hvor har vi den? Kuverterten 4. 4 spørre kroken og blod i alvor. Så, flyr. Hva er problemet til Lars i spørrekroken? Ja, det var jo det at han hadde fått veldig mye hårvekst tidlig i puberteten, så når han sammenlignet med seg med de andre, så har jo ikke dem noe særlig hår på rundt kjønnsorganene, spesielt under armene. Og de vil jo dem se det i, når han er i dusjen, så han vil ikke gå i dusjen da, på grunn av det. Men det er jo helt normalt at noen blir får hårvekst først, og andre får det senere, så... Det er et vanlig problem i forbindelse med puberteten for en del, at de enten får hår veldig tidlig eller får hår veldig sent, så det oppleves som flaut. Derfor så vil man ikke dusje. Svaret er hårvekst. En 16 år gammel gutt har problemer med... Ja... Hva var det igjen? Han har problemer med brystvortene. Brystvortene, de ble sår og øm og vokste. Og det skjer hos noen, ikke brystvortene, men brystvortene. Noen gutter. Det har jo med at hormonene påvirker veksten av cellene i kroppen, sånn at... Sånt kanskje. Neste. Hva er Stine sitt problem? Ja, hun er sent ute i puberteten, så hun er ikke kommet til puberteten. Ja, hun er vel, tror jeg, 16 år. Så noen kommer veldig sent til puberteten, andre kommer veldig tidlig i puberteten. En jente på 10 år har et annet problem, og det er utflod. Og det er ikke... menstruasjonsutflod, men en annen type utflod. Den er hvit og sånn, litt seig. Men det er også normalt. Det er ikke noe å være redd for. Så det var utflod. Hva trodde folk før i tida? At det var som styrte menstruasjonen til jenter. De trodde det var månen. Og grunnen er jo at menstruasjonen kommer ca. 12 ganger i året. Så de trodde at månen bestemte hva til jenter kom. Fikk menstruasjon. Hva mente Beate siden 112 med vanlig grunn da han ikke hadde med gymtøy? Han, læreren, han Eiffeltårnet, han hadde sagt at hvis jentene fikk menstruasjon i løpet av året, så kunne de bare si vanlig grunn hvis de ikke ville ha gym eller ville avslutte tidligere i gym. Så det er menst som er vanlig grunn her. Hva ble læreren i klassen Eilif Nilsen kalt for? Det var egentlig ikke så naturfaglig spørsmål, men jeg synes det var litt artig. Kalt for Ei. Så det er to F av Eiffel. Og det er jo det tårnet som er i Paris som ble konstruert av en kar som heter Gustav Eiffel. Så det ble bygd. Jeg tror det var til 100-årsjubileet etter revolusjonen i Paris, Eiffeltårnet. Så det er jo fordi han er så høy. Også selvfølgelig også fordi han heter Eilif til fornavn. Hva tenkte Maggan side 12 at Beate gjorde når hun ordnet seg? Ja, Beate var jo den som hadde vanlig grunn der. Altså, hvis hun fikk lov å gå tidlig, så tenkte hun Maggan at hun bytte av bind eller tampon. Dårlig poengsum som vanlig, eller dårlig resultat som vanlig, men alt er rett, så jeg håper det hjelper.